God kveld, Norge. Jeg vil bare si at denne videoen var veldig negativ. Den sto ikke for det Norge er for. Som er bra, på en måte. Og jeg er lei av at Norge blir satt i et negativt perspektiv, som mulla Krekar-saken. Veldig negativt. Så Hvordan stoppa? til alle dere her på YouTube, jeg